Da jeg var lita, fantaserte jeg om at jeg var en samejente, og hadde en norsk venninne som jeg tok med meg på fjellet om vinteren. Jeg syntes at samelivet virket veldig romantisk. Stortinget vedtar. Det var nødvendig å stenge grensen. Mamma, vi er samer, ikke sant? Mamma, ikke sant at vi er samer? Og langt ifra, vi er ikke noe samer. Jeg er født i Hammerfest. Slektsforskningen viser at vi stammer fra en skotsk adelsfamilie. Men vi har også dansk og finsk blod i oss. Men vi har ikke funnet noen samer. Hvorfor har de så høye kinnbein da? Så de høye kinnbeinene har jeg nok fra kvena, det vil si finlendere. Finnmark var rikt. Og det var mye finsk innvandring. De fleste danskene derimot kom nordover med handelsskip, ettersom de kontrollerte all handel før 1814. Familien min mistet alt de eide da Finnmark brant under krigen. Derfor har vi ikke noen skotske arvesmykker eller danske pølsesnabber som bevis. Jeg heter Solveig Valland, og jeg kommer fra en øy i Altafjorden som heter Seilandsøya. Der vokste jeg opp i en barneflokk på, vi var jo, foreldrene mine hadde 10 unger, og jeg var nummer 8. Det var nødvendig å stenge grensen. Jeg har en tante som har gransket slekta, og hun har funnet ut at det var en adelsdame nede i Schleswig-Holstein, som forelsket seg i drengen, og på grunn av det så ble hun sendt til Finnmark. Og der fant hun seg jo en finnmarking å gifte seg med, og det skal være en av mine stammødre. Men samme blodet, det har jeg enda ikke funnet. I dag så bor jeg i Bardo, hvor jeg har bodd siden 1972. Jeg er lærer av yrke, men har vært ordfører de 4 siste årene. Bjarne Kolstrøm heter jeg, og prinsen er min tipp-tipp-oldefar. Jeg føler meg som et produkt av Nordkalotten. Tipp-oldefar min, han ble gift samisk. Men jeg har vissheten om at vi hadde både svensk, samisk og finsk i årene. Det var vi stolte av. Men det var et lite pluss, og det var det at vi også hadde fransk blod i årene. Det hadde seg nemlig slik at en fransk prins som hette Ludvig Philip var på besøk i Monio i 1795, og han fikk et barn med søstra til prestekona. Og dette her er da opphavet til familien Kolstrøm. Når ordføreren i Bardo skal omtales, så trekker man frem dette her med hans blå blod. Og det kan jo for så vidt være greit, men jeg har inntrykk av at man trekker det frem som en kuriositet, og for meg er det litt viktigere enn som så.
Hvem er jeg egentlig? Jeg tok studielån og reiste sørover. Men språket mitt og bakgrunnen min gjør meg fremmed her også. Og ingen bryr seg om at jeg er adelig.